Som vi har nettopp hørt, så raser det mange debatter for tida. De fleste foregår i og mellom regjeringspartiene, og særlig Senterpartiet opptrer som en uberegnelig askesky. Den ene dagen her, den andre dagen der. Den nye offensiven fra Senterpartiet etter over 4 år i regjeringskontoret er å angripe Oslo-makta. I går skrev Liv Signe Navarsete i VG: «Mer enn 4 år rundt kongens bord har gitt meg innsyn i noen av disse holdningene. Sett på spissen kan det verke som om mange av de som har makt og påvirkning i Oslo ikke forstår og kjenner geografi og næringsstruktur i Norge. Da skjønner de heller ikke hva som er styrken og kraften i landet.» Regjeringen har jo skissert hva den ønsker å gjøre i Soria Moria II. At det for eksempel ved etablering av nye statlige virksomheter legges til grunn at disse skal lokaliseres utenfor Oslo. At det for eksempel skal foretas en ekstern gjennomgang for å fremme konkrete forslag til tiltak for å sikre at kompetansearbeidsplasser og nye statlige arbeidsplasser spres utover landet. For meg så framstår det litt uklart om Navarsetes motmaktturné er i regi av Senterpartiet eller regjeringen. På Kommunaldepartementets hjemmeside er turneen behørig presentert, mens Navarsete i går på Politisk kvarter sa at dette var tiltak i regi av Senterpartiet. Uansett, turnévirksomheten tar tydeligvis tid, for kommunalministeren har bare presentert Stortinget for to ubetydelige saker siden nye regjeringen kom på plass i oktober. Så viljen til å klå Oslo-makta har så langt gitt få konkrete utslag. Men hvem er det Navarsete angriper? Jo, det er jo egentlig sin egen regjering. En regjering ledet av Jens Stoltenberg, som Navarsete, altså med egne ord, mener har fått innsyn i noen av de holdningene som rår, at de som har makt og påvirkning ikke forstår og kjenner geografi og næringsstruktur i Norge. Det er en knusende dom over regjeringspolitikk. Når Navarsete følger slik avmakt over arrogante Oslo-folk, er det nærliggende å spørre: følger statsministeren seg truffet av Navarsetes kampanje? Statsminister Stoltenberg. Jeg mener at det er viktig at vi har en debatt om makt og fordeling av makt. Og makt er ikke jevnt fordelt utover landet og mellom ulike grupper. Det er store sosiale forskjeller knyttet til hvem som har makt og hvem som utøver makt. Det er store forskjeller knyttet til for eksempel utdanning, men det er også forskjeller knyttet til geografi. Og jeg mener at det er bra og viktig at det er oppmerksomhet rundt alt sammen. Men som Navarsete selv har understreket, så kan det være langt til makten, enten man nå holder til i Groruddalen, eller man holder til i Gudbrandsdalen. Det avgjørende er at for mange mennesker er det lang avstand til makt, oppmerksomhet og diskusjon rundt det er viktig. Men det handler jo ikke om at vi skal svekke Oslo som et sted der man bor, arbeider. Denne regjeringen har lagt frem en hovedstadsmelding som nettopp understreker hovedstadens viktige funksjon, men det handler om å utvikle miljøer, kompetanse, også utenfor Oslo. Og regjeringen står bak det at vi ønsker å utvikle kompetansearbeidsplasser over hele landet. Det vil være bra for distriktene, men jeg mener faktisk også vil være bra for Oslo og hele landet. Så det er by og land, hand i hand, som er et godt gammelt slagord fra 30-tallet, da vi inngikk bondeforliket, som nå videreføres i denne regjeringen. Og det ønsker vi mer av i dialog med hele landet. Det blir oppfølgingsspørsmål, Helleland. Ja, det er bra at det er by og land hand i hand, og ikke by og land mann mot mann. Og et av de områdene som i hvert fall Høyre, og jeg tror også Senterpartiet er veldig opptatt av å spre makt, det er jo å gi kommuner, gi grunneiere større makt over egne arealer, egen eiendom. Og det er jo riktig at ikke all makt sitter i Oslo, for Direktoratet for naturforvaltning er i Trondheim. Og direktøren der uttalte i Trønderavisa 28. november i fjor: «Lokal forvaltning fungerer ikke. Kommunene tøyer reglene så langt at det strider mot nasjonal politikk. Mange kommuner har hatt en agenda med å omgå norske lover og regler.» Er statsministeren enig med direktøren for DN i denne beskrivelsen av hvor mange tusen folkevalgte i kommunene? Statsminister Stoltenberg. Jeg tror ikke jeg skal begynne å kommentere hva enkeltdirektører sier når jeg ikke kjenner hvilken sammenheng og hva de faktisk sikter til. Det jeg er opptatt av, er at vi skal ha lokalt folkestyre, at kommunene skal ha makt. Samtidig så mener jeg, som alle andre partier her på Stortinget, at vi er nødt til å ha nasjonale retningslinjer og nasjonale rammer for det. Og vi har direktorater som forvalter og påser at de følges opp. Så er det blant de tingene jeg mener er viktig i en diskusjon om makt, viktig en diskusjon om motmakt,
Det er nettopp å se om direktorater har for mye makt, om vi har god nok styring med de direktoratene. Så det understreker i og for seg bare betydningen at vi har løpende debatt om makt og utøving av makt og fordeling av makt.